Colin Røsler, hjertelig velkommen til Lillestrøm. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Det nesten litt sånn som å komme hjem, eller? Det føles sånn ut. Det ja, jeg som jeg har veldig gode minner her. Det blir som å komme hjem. Så det gleder meg veldig, veldig å ta på den LSK-drakta og spille foran Kanarifansen på Åråsen. Det blir veldig gøy. De fleste vet jo selvfølgelig at du er sønnen da til Ove Røsler, som hadde stor suksess her, både som spiller og som trener. Og du var jo da bare en bitteliten gutt da Ove både spilte og trente i Lillestrøm. Har du noen minner fra LSK i den tida der i hele tatt? Ja, jeg husker noen par kamper på Åråsen, spesielt når vi vant mot, når LSK vant mot Vålringa. Og så har jeg fotballen min når jeg stod på sidelinja til storebroren og han trente med LSK. Så prøvde jeg alltid å få noen par minutter på treningen og kampene hans. Så ja, veldig, veldig mange gode minner her i LSK. De siste årene så har du spilt i NAC Breda i Nederland, og så er du jo oppfostret på Manchester City sitt akademi i England. Hvis vi starter der da, hvordan var det å være en del av City sitt akademi, som vel er et av verdens aller beste? Nei, det var veldig stort. Det lærte veldig, veldig mye der. Så var det så klart spesielt å få trene med de beste spillerne i verden. Da. Få teste seg mot de og med de også. Og har bare gode minner fra City. Og det er der jeg lærte ordentlig å spille fotball. Så ja, veldig mange gode minner og setter stor pris på alt det City gjorde og hvor mye det hjalp meg mellom årene som jeg var der da. Og så gikk turen til Nederland etter hvert. Hvordan har det vært? Veldig lærerikt. Spilt mye fotball de to og et halvt årene jeg var der, så var det så klart covid. Men de to årene som sesongen var i gang, så spilte jeg rundt 50 kamper, så fått mye fotball, lært veldig mye. Testet meg på personlig nivå og bo i utlandet, alene. Så det har vært veldig gøy. Jeg kommer hit mer som en mann. Og klar til å hjelpe laget og bidra på, bidra og gi laget litt ekstra da. Det er det jeg håper jeg kan gjøre her. Mens faren din da var spiss og scoret mye mål, så er du midtstopper. Var kanskje midtbanespiller i mange år, men har vært midtstopper de siste årene. Fortell litt om hva slags spillertype vi får i Colin Røsler. Nei, dere får en spiller som liker å holde nullen først. Det er det jeg synes er viktigst for stoppere. Aggressiv. Men jeg er også en litt moderne stopper. Da. Liker å ha ballen i fot og bygge opp bakfra. Føre frem og... Ja, jeg liker å ha ballen i fot og bygge opp bakfra. Og det er en del av... possession da, og... bidra fremover i banen også. Så kan jeg si modern stopper da, som liker å holde null nå. Du har jo faktisk vært og kjent litt på nivå her da, for du trente jo med LSK her, hva blir det, et par år siden før et U-mesterskap, hvor du da deltok sammen med blant annet Mats Hedenstad Kristiansen og Slørdal og Erik Tobias Sandberg. Ja, det var veldig gøy det. Jeg er takknemlig for LSK da, at de lot meg trene med dem og bli klar da, til G19-EM. Mange av gutta som er her fortsatt. Veldig fin gjeng. Og så var det så klart gøy da å trene med spillere sånn som Chippo også, som var kaptein til pappa også. Så det var veldig gøy det å være en del av Lillestrøm da. Var det da du på en måte begynte å tenke på muligheten å kunne spille for LSK, eller er det noe som har ligget i bakhodet ditt i alle år? Det har på en måte alltid vært en liten drøm det, siden jeg var en liten gutt, spille på Åråsen. Men jeg tror da, når jeg trente med dem, at jeg tenkte kanskje da at det kan bli noe i fremtiden. Så klart når jeg visste at det var interesse fra Lillestrøm, så var det egentlig no-brainer. Det var bare å kjøre på og få den kontrakten og signere med en gang. Og så er det sikkert mange som lurer på da, hva har pappa Ove Røsler sagt om at du skal til Lillestrøm? Har han pushet deg i riktig retning her? Han har det. Han synes det er gøy at en Røsler er tilbake. Og ja, han har,
har ikke pushet meg, men han sa at klubben I en veldig bra posisjon. Det bare å signere og gå dit og kose seg og vinne kampe for LSK. Det har vært en veldig god sesong for LSK I år. Jeg vet ikke, har du fått sett noen særlige kamper fra Nederland? Det har jeg. Jeg har fulgt med. Jeg har sett en del kamper. Ja, fotballen jeg har spilt veldig, veldig bra. Imponerende. Både defensivt og offensivt. Så jeg håper jeg kan komme hit og bidra og ja, hjelpe laget. Og at vi kan pushe videre og bli enda bedre som et lag. Da. Ta de neste stegene. Ja, for det jo mange unge spillere her, og så det noen litt rutinerte, men en veldig sammensveiset, fin gruppe med samhold i sentrum, og det vel kanskje de inntrykkene du har fått også I forhold til hva du kommer til da? Ja, det virker som at det en veldig stor samhold her, og det på en måte en stor familie da. Alle jobber for hverandre, og jeg tror det kanskje en av de viktigste tingene her I LSK, at vi må fortsette med det. Og så har vi så klart mange gode individuelle spillere også, som kan gjøre den forskjellen. Så det synes jeg veldig spennende, og gleder meg allerede veldig til neste sesong. Vi gleder oss også veldig til du blir en del av LSK når laget samles igjen I januar, Colin. Tusen takk. Velkommen igjen, og godt nytt år. Tusen takk, godt nytt år.